Oh!
dette er Hans Andersen. Kjell Havard, kjent fra Vegglistan topp 20 og et utall med andre programmer på P3 og på NRK TV. Og Havard også fra NRK TV og radio, og vi så glad for å være her hos dere i kveld. Vi spør igjen, dere klare for å bli med helt tilbake til 90-tallet? Ja! Sjekke, det må være født på 60-tallet. En på 60-tallet, to, tre, to, tre, to. Og nå kommer det store fyrene. Hvem født på 80-tallet? Hva skal du ha med for? Det skjedde veldig mye bra på 80-tallet. Gjør det? Jeg synes jeg nå med 2012. Skal vi regne? Det er 18-årsgrunnen sa han. Ja, det går på 90-tallet. Hvem født på 90-tallet? Ja! Mine venner, dere er vakre, intelligente og... Vildruttene! Ja! Altså, jeg må bare spørre aller først, hvem det gleder deg mest til? Kan du...